Ærede president, trygdeskandalen som flere av de foregående talene har sagt, en svært alvorlig sak. Aller mest det for de som ble uriktig pålagt tilbakebetaling, eller enda mer alvorlig, dømt til fengsel basert på en gal håndheving av EØS-retten og de rettigheter den gir norske borgere. Da denne saken ble oppdaget, så ble det også satt i verk en rekke tiltak. Et av dem var nedsettelse av et offentlig utvalg ledet av Finn Arnesen, som senere avgang av sin NOU kalt Blindsonen. Dette utvalget ble gitt en tilgang til all informasjon gjennom en egen lov. Alle var løst fra sin taushetsplikt. Statsansatte hadde ikke bare en rett, men en plikt til å forklare seg. De fikk tilgang til alle relevante dokumenter, inkludert samtlige regjeringsnotater tilbake til 1994. Dette gjorde de, og dette fikk de, for å finne ut hva som hadde gått galt. Det ikke tilfeldig at den NOU-en de til slutt la frem, het Blindsonen. Som de selv sa, så det ikke slik at man har tolket forordningen feil. Det rett og slett at man ikke har sett problemet i utgangspunktet. Departementet var ikke tydelig på hvilke områder EØS-retten hadde forrang. Nav hadde for lav kompetanse på området, men også her ble det stilt for få spørsmål fra departementet. Det ble påpekt den gangen, og det viktig å understreke det igjen, at selv om ansvaret kan legges mange steder, så skal ikke ansvaret pulveriseres. Ansvaret ligger hos den politiske ledelsen i departementet og den til enhver tid sittende arbeidsminister. Et av funnene var at EØS-kompetansen både i Arbeidsdepartementet og i Nav var for lav, og det ble tatt grep både for å sørge for at jusutdanningene får inn EØS-rett, at det ansettes flere jurister med ekspertise på dette, både i etaten og i departementet. Det var altså ikke praksis for å synliggjøre EØS-retten i de proposisjoner som regjeringen fremmet Stortinget eller i lovverket vårt. Altså at man ikke påpekte hvor EØS-retten hadde forrang. Og derfor var et av de andre grepene som ble gjort etter at trygdeskandalen ble avslørt, at man nedsatte det som ble kalt for Trygdekoordineringsutvalget. Og det deres anbefalinger og forslag vi i dag behandler. Nettopp å synliggjøre i lovverket hvor EØS-retten har forrang. Dette fulgt opp av regjeringen i den proposisjonen som vi altså skal behandle og kommer til å vedta i dag. Det som man vil se i innstillingen, svært mange og lange merknader i denne saken. Og Høyre ikke inne i alle de merknadene. Det skyldes først og fremst, som vi også sier i vår merknad, at denne saken grundig behandlet i Stortinget tidligere, gjennom flere redegjørelser fra regjeringen, gjennom en enstemmig kontrollkomités vedtak både om oppfølging og om kritikk. Og det etter vårt syn krevende hvis man nå får ytterligere behandling av mange av disse spørsmålene, når vi vet at det har vært så grundig behandlet tidligere. Det andre at for oss det nettopp viktig at den kritikken og beskrivelsen enstemmig fra kontrollkomiteen. Og det betyr at vi står inne for det. Høyres medlemmer der har vært med på det, og derfor så har vi forholdt oss først og fremst til innholdet i denne proposisjonen og oppfølgingen av de forslag som kommer der i våre merknader. Komiteens flertall, inkludert Høyre, støtter å endre formuleringen i loven som departementet foreslår, og heller følge det som Trygdekoordineringsutvalget selv foreslår i sin innstilling, med formuleringen at bestemmelser gitt i behold av denne loven fravikes i den utstrekning det nødvendig for å overholde følgene av forordningen og så videre. For Høyres side så var vi også for så vidt komfortable med den formuleringen som departementet foreslo opprinnelig. Men vi vil understreke at departementet i sin egen formulering har sagt at det ikke noen realitetsbetydning mellom det vi nå vedtar og det departementet foreslo. Og da blir det for Høyre også et selvstendig poeng å sørge for at vi ikke har to ulike forslag om formuleringer i en så viktig sak, når departementet forsikrer at behandlingen av dem blir lik. Med det så vil jeg takke komiteen for et krevende arbeid og godt samarbeid, og så håper jeg at vi først og fremst nå kan fortsette oppfølgingen av å behandle de sakene som venter.